Jeg heter Lise, og jeg elsker å snakke om hva du og jeg kan gjøre for å oppnå mer økonomisk frihet. I dag så skal vi snakke om strømregninga og hvordan vi kan gjøre det billigst mulig. Akkurat nå er strømmen dyr, og det er flere årsaker til det. Nå er det ikke lenger sånn at hvert land i Europa skal være selvforsynt med strøm, og det går kabler hit og dit, så det som skjer et sted påvirker også andre steder. Så skal vi jo ned på å lage strøm av kull og gass, men så lages det ikke nok grønn energi enda til at vi kan kutte det helt i Europa. Og da blir de råvarene dyre, og strømmen vår blir dyr. Her i Norge er vi jo egentlig selvforsynte med strøm. Nå har det vært tørt lenge, så det vi kan håpe på er at det blir masse regn i oktober. Så tenk på det, hvis det bøtter ned den neste måneden, så er det bra for strømprisene. Så i dag skal jeg gi deg masse tips. Jeg har rundet internett for strømtips. Jeg skal dele med deg alle de strømtipsene jeg har funnet, de jeg skal ta i bruk. Og helt til slutt snakke litt om strømregninga og hva du kan gjøre for å få billigst mulig pris per kilowattime. Og det som monner minst, men som samtidig har litt å si, det er lys. Belysning står for ca. 10% av strømregninga, og det som gjelder for å bruke mindre strøm på lys, det er da å skru av lyset i rom du ikke er i, eller når du ikke trenger å ha på lyset. Der du har dimmer, så kan du dimme ned, så du ikke bruker full effekt hele tiden. Og så er det jo å gå over til LED-pærer. Nå er det forbudt med glødepærer, så de kan du i hvert fall kutte ut. LED-pærer er jo dyrest, men en sånn LED-pære skal vare i 20 år. Så det henter du inn igjen i løpet av årene som går. Elektriske apparater tenker vi kanskje at drar mye strøm, men i det store bildet så gjør det ikke det. Men vi har jo flere og flere ting som bruker strøm, så totalt så vil det utgjøre ca. 15% av strømregninga di, alt dette som vi stikker i stikkontakten. Hvis du skal kjøpe et nytt elektrisk apparat, en ny vaskemaskin, en ny oppvaskmaskin, så se at du velger en som er A++. Det er sånn merking som viser hvor mye strøm disse apparatene drar. Gamle elektriske apparater drar mer enn nyere. Og hva kan vi gjøre med tingene vi allerede har? Når det gjelder oppvaskmaskin og vaskemaskin, så gjelder det å vaske når de er fulle. De bruker like mye strøm om det er lite eller mye klær eller oppvask i dem, så fyll de opp. Og oppvaskmaskinen bruker mye mindre vann og strøm enn å vaske opp for hånd. Da bruker du mye varmt vann. Så ikke tenk at det lønner seg å spare på å ikke bruke oppvaskmaskinen, for det bruker mye mer å vaske opp for hånd. Og når det gjelder klesvask, så tenk på hvor varmt du egentlig må vaske. For veldig mye tøy så holder det å vaske det på 30 grader, og i tillegg til å spare strøm så sliter du da mindre på klærne. Du kan også spare strøm ved å droppe tørketrommel og heller henge opp klesvasken på snor ute eller inne. Hvis du har en liten leilighet eller et rom med lite avtrekk, så husk på det at du må lufte litt, fordi en klesvask kan gi 2-3 liter med vann. Når du lager mat, så sett lokket på kjelen for å beholde varmen i kjelen og den maten du skal varme opp, i stedet for å slippe varmen ut i rommet. Og alle apparater som står på standby trekker faktisk strøm. Så dra ut så mange ledninger du kan hele tiden. Det er også bra for brannsikkerheten. Men slike elektriske apparater trekker ikke mye strøm. Det utgjør ikke så mye i det store bildet. Og jeg leste at hvis du støvsuger i en halvtime, så er det ca. 50 øre det koster. Så det er ingen grunn til å droppe den oppgaven for å spare strøm. Men det som kan være lurt er å tilpasse litt bruken av strøm gjennom døgnet. For hvis du har en pris på strøm som går på timespot, så betaler du for hvor mye strømmen koster akkurat når du bruker den. Og gjennom døgnet så forandrer det her seg. Og det er ganske like mønstre for hvordan det er, og strømmen er da dyrest på morgenen og på ettermiddagen. Så når alle står opp og skal lage kaffe og frokost og begynner å bruke strøm, da går strømprisen også opp. Og så er den lavere igjen i løpet av dagen, men når alle kommer hjem og skal lage middag, begynner å lade bilene sine, sette på klesvask, og det blir stort press på strømnettet, da er også prisene høyere. Så hvis du kan gjøre klesvask og de andre oppgavene dine, lade bilen til andre tider på døgnet, så vil det gjøre utslag på prisen du betaler.
Men selv om strømmen koster minst på natta, så ikke gjør alle oppgavene da. Fordi hvis det begynner å brenne i tørktrommel eller oppvaskmaskin, så merker jo ikke du det like raskt når du sover. For å finne ut hva strømmen koster når, så kan du sjekke på Nordpol sine sider. Der ser du alltid prisen for neste døgn. Så da kan du planlegge inn når du skal for eksempel lade bilen eller andre ting som trekker litt mer strøm. Så kommer vi til varmt vann, som er noe av det du bruker en del kroner på gjennom strømmen. Å varme opp vann koster, så hva kan du gjøre for å redusere bruken? Når det gjelder dusjing, så har du da valget mellom å dusje med kaldere vann, ta raskere dusjer eller dusje sjeldnere. Du kan også bytte til en sparedusj. Det kan utgjøre ganske mye, og er ikke så merkbart med de nå mer moderne sparedusjene enn de noen av dere kanskje husker som kjipe greier. Men det kan faktisk dra ned vannforbruket fra ca. 16 liter til ca. 8 liter. Så det vil jo si at du da enten kan dusje dobbelt så lenge, eller at du sparer halvparten av varmtvannet. Så kommer vi til varmtvannsprederen. Og er du i den situasjonen at du trenger en ny varmtvannspreder, så gjelder det å finne riktig størrelse. For du bruker for mye strøm hvis du har en tank som er alt for stor, og den varmer opp vann du aldri trenger. Men det er også dumt å velge for liten tank, sånn at du ofte tømmer den helt, og da fylles den med kaldt vann, som da må varmes opp på nytt mange ganger. Temperaturen på varmtvannsprederen den er ofte stilt inn på 75 grader, og den trenger i alle fall ikke være noe mer enn det. Grunnen til at man ikke bør stille den alt for lavt er en bakterie som heter Legionella, men den drepes ved 60 grader, så du trenger ikke å ha mer enn 65 grader på varmtvannsprederen. Og jeg aner faktisk ikke hvor mye min varmtvannspreder står på, så bli med så skal vi sjekke om vi får stilt den eller sett hva det er. Nå er vi nede i kjelleren, og jeg var litt usikker på om jeg kom til å finne ut hvordan jeg skulle sjekke hva temperaturen på varmtvannsprederen var på, og hvordan jeg stiller den. Men det var bare én knapp på varmtvannsprederen, og den er her. Så nå ser jeg at den står på 75 grader, som er maks, så jeg tenker jeg skal skru den ned til 70. Da var det gjort. For de fleste står oppvarming for halvparten eller enda mer av strømforbruket. Så det er også her det er mest potensialet til å spare. Og det første du burde gjøre da, er jo å senke innetemperaturen om natta. Hvis du sover om natta, så trenger du ikke at huset ditt eller boligen din er varmet opp like mye som du liker å ha det på dagen. Har du gjort det, så kan neste skritt være å senke innetemperaturen på dagtid. Da spørs du litt hvor varmt du har det fra før. Det skal jo ikke bli sånn at vi går rundt og fryser for å spare på strøm. Men hvis man har innetemperatur på rundt 20 grader, helt ned i 15 grader på soverommet, det er godt inneklima, og du sparer ca. 5% av strømforbruket som går til oppvarming for hver grad du skrur ned. Så hvis du heller kjøper deg noen tøfler, så kan du kanskje skru ned en hel grad eller to, og bruke mindre penger på strøm i vinter. Hvis du har solskjerming, så ta det opp om dagen, sånn at du kan la sola varme opp rommet. Og på kvelden, trekk for gardiner, så kulda ikke trenger gjennom vindene så lett. Så de fleste tipsene går jo på å holde varmen eller kulda der den er. Sånn som i kjøleskapet. Ikke lukk opp kjøleskapsdøra og stå der og glan hvis du lurer på hva du skal spise. Ta en rask titt, og så kan du lukke igjen mens du tenker deg om. Har du noe mat fra fryseren som du skal tine, legg det inn i kjøleskapet. For da benytter du den kulda til å varme opp kjøleskapet, i stedet for at det går ut i et rom som du da må varme opp igjen. Samme med hvis du har tatt deg et bad eller av en eller annen grunn har mye varmt vann stående, vent til det har kjølt seg ned før du heller det ut, for da benytter du det til oppvarming. Har du middagsrester som du skal kjøle ned eller fryse, la det først kjøle seg ned i romtemperatur, og så kan du sette det videre inn i kjøleskap eller fryser. Da slipper du jo også at den varme maten varmer opp fryseren, sånn at den må jobbe for å kjøle det ned igjen. Og så er det jo lurt for inneklima å lufte, men i stedet for å ha vinduer eller dører på gløtt over lengre tid, ta en ordentlig utlufting en gang iblant, fordi da slipper du at tak og vegger blir kjølt ned og må varmes opp igjen. Og så er det jo større ting du kan gjøre. Hvis du bor i et hus for eksempel, så kan det jo være lurt å etterisolere hvis du har et hus som lekker mye varme. Rundt vinduer, det er også et typisk sted hvis det ikke er, så der kan du montere sånn tetningslister. Og hvis du lurer på om det er mye varmetap rundt vinduene dine, så kan du sjekke det med å ta et stearinlys foran, og så går du rundt vinduet, og så ser du om flammen blafrer.
da betyr det at her kommer det inn luft, og det er et varmetap der. Av andre investeringer du kan gjøre, så er det jo å installere en varmepumpe. Den bruker også strøm, men av den strømmen den trekker, så produserer den kanskje 3 ganger varmen. Så det er jo noe som lønner seg på sikt, selv om det er dyrt å installere. Og varmer du opp primært med panelovner, så går det an å kjøpe sånn tidsur til dem, sånn at de også skrur seg lavere temperatur på natta, uten at du trenger å huske på det hver eneste dag. Hvis du har varmepumpe, så er en veldig smart ting å gjøre det automatisk at temperaturen er lavere om natta. Så det jeg har gjort i dag, som jeg burde ha gjort for lenge siden, er å laste ned en sånn app. Og da kan jeg jo, altså det var morsommere enn jeg trodde, for da kan jeg følge med hele tiden hvor mye strøm varmepumpa mi har brukt. Men jeg kan også legge inn for hver eneste dag i uka, når skal den skru seg på, hvor varm skal den være da, når skal den skru seg ned. Så det er veldig smart hvis du har en sånn type varmepumpe som er smart. Det jeg skal gjøre nå var noe jeg fikk veldig mye tyn for i fjor, at jeg ikke visste at jeg burde gjøre, og det er å sjekke filtret. For når jeg da sjekket det filtret, jeg lurte på hvorfor varmepumpa mi ikke funket så bra lenger, så var jo svaret at det var fullt av lo i filtret. Men nå, før jeg starter den for sesongen, så tar jeg over det her igjen, løft den sikkert bare opp her. Det var faktisk ikke så ille da. Ok, så den her må støvsuges. Og hvis man ikke gjør det, så kan man drive og stille den bare varmere og varmere, og kraftigere effekt for å få det varmere. Snakker av erfaring her. Uten at det funker, men en gang man har støvsugt disse filtrene, så funker den bra igjen. Har du mulighet til å fyre med ved, og kanskje også tilgang på billig ved eller gratis ved, så er jo det absolutt lurt å gjøre når strømprisene er høye. Da gjelder det å bruke tørr ved og ha god trekk. For å spare strøm på oppvarming, så kan du dele inn boligen din i soner. For eksempel vil du ha det kaldere på soverommet og i gangen, mens du vil ha det varmere på badet og i stuekjøkken. Da gjelder det å lukke dører. Før jeg snakker om strømregninga og selve strømprisen du betaler, gi meg en tommel opp hvis du likte noen av tipsene jeg har kommet med så langt. Alle samler jeg også i et blogginnlegg, så du kan finne de der. Linken til det legger jeg under her. Så det siste tipset jeg skal komme med er det som utgjør mest, kanskje sammen med oppvarming. For det er jo 2 sider av saken. En ting er jo å spare strøm, altså bruke færrest mulig kilowattimer, men så er det også å ha lavest mulig strømpris, altså betale minst mulig per kilowattime du bruker. Du er ikke alene hvis du synes det er komplisert å finne ut av dette med strømregning og strømpriser og hvilket strømselskap som er billigst. De har gjort det veldig komplisert for oss å forstå det her, og det består av så mange ulike deler. Men i prinsippet er det 3 ulike strømtype avtaler du kan velge mellom. Det er spotpris, variabel og fastpris. Og spotprisen, det følger den prisen som strømselskapet må betale da de kjøper din strøm. Så de legger på et påslag, og så kanskje en månedspris, og så er det det du betaler for strømmen. En variabel strøm, da har strømselskapet satt en pris, og den kan de flytte på hver andre uke, hvis de vil. Og så er det fastpris, som er en fastpris som du binder deg til. Så der inngår du på en måte et veddemål mot strømselskapet. Hvis de tenker at strømmen skal være dyr, så setter de en pris høyere enn det igjen. Men det er veldig vanskelig å spå hva strømprisene skal være i fremtiden, så derfor kan det også være lønnsomt å ha en sånn fastprisavtale. Vanligvis sier man at det er for deg som trenger stabilitet og vil vite akkurat hva strømmen din skal koste. Akkurat hva den vil koste, det vil du aldri få vite helt konkret uansett, fordi det kommer jo an på hvor mye du bruker fra måned til måned, men da er i hvert fall prisen per kilowattime satt. Hvis du nå har inngått en fastprisavtale, så har nok det vært lurt, for nå er prisene høyere enn det noen kunne forvente. Det som er med de fastprisavtalene er at de ofte har veldig lang bindingstid, og hvis du vil komme deg ut av de, så må du betale gebyr. Det som anbefales for de fleste er spotpris, fordi da følger du strømprisene, og så betaler du det det faktisk koster. Så det første du må tenke på, uansett om du vil beholde strømleverandøren du har i dag eller bytte, er hva slags tilleggsting de har satt opp på fakturaen din.
Det kan virke kjedelig å sette seg inn i dette med strøm, men hvis du gjør den lille jobben det er, og ikke bare betale fakturaen, men faktisk se hva er det som står her, hva er det jeg betaler for, er det noen linjer her jeg ikke skjønner hva det betyr, er det noen sånne månedlige gebyrer som går til trygghetsforsikringer, eller det er veldig mange ting strømselskapene finner på å belaste deg for månedlig som du absolutt ikke trenger. Så se på fakturaen hver eneste måned, se hvor mye strøm du har brukt, se hva strømprisen var den måneden, sånn at du har et referansepunkt. Vet du for eksempel om 150 øre per kilowattime er dyr eller billig strøm? En stor ting innen strømverden og strømselskapene, det er lokketilbud. For det finnes veldig mange strømselskap som har lyst til å ha deg som kunde, og for å få til det, så gir de deg en smart, bra avtale. Den avtalen varer gjerne ikke særlig lenge, og hvis du leser det som står med liten skrift, så står det kanskje at det tilbudet du ser, det varer bare en måned, det. Eller tre måneder, eller et halvt år. Så sørg for at du virkelig har satt deg inn i hva avtalen din er, og hvor lenge den varer. For en sånn lokkeprisavtale kan være veldig gunstig. Det er jo noe som heter påslag, som jeg nevnte litt i sted. Og en spotprisavtale, da har du betalt på spotprisen, du betaler kanskje en månedsavgift, men også et påslag på den spotprisen, som er det du betaler da til strømselskapet per kilowattime du bruker. Og det påslaget kan i periode være negativt i disse tilbudene. Og det er jo positivt for deg, fordi da betaler du mindre for strømmen enn den koster for dem å kjøpe inn. Så er du veldig på hugget, så kan du bytte strømavtale hver eneste måned eller annenhver måned for å alltid hoppe etter de beste tilbudene. En annen måte å gjøre det her på er gjennom det som heter prismatch. Og flere selskaper, blant annet Fjordkraft og Norges Energi, har mulighet til å prismatche. Så i stedet for at du da må hoppe til et nytt strømselskap hver måned eller hver tredje måned, så kan du fortelle det strømselskapet du har i dag at nå har jeg funnet det her lokketilbudet, kan dere matche det? Og ved å hele tiden matche med et lokketilbud, så får du lavere strømregning på sikt. Men det er jo en jobb å følge med på det her. En annen ting du må være obs på er hvis du har en strømavtale som er gunstig hos for eksempel Fjordkraft, og så matcher du med en avtale i tre måneder, og så går den avtalen ut, og du tenker, ja, men da er jeg tilbake på den rimeligste avtalen hos Fjordkraft. Det er ikke sikkert. Du kan hende du da er på en dyrere avtale hos Fjordkraft, eller Norges Energi, eller hvilket av disse selskapene du er hos. Så uansett om du har tenkt å matche med en ny konkurrent, eller om du har tenkt å gå tilbake til den vanlige strømavtalen, så sjekk opp hva som skjer med strømavtalen din den dagen prismatchen går ut. Jeg pleier å sette opp en alarm på mobilen min, eller skrive et notat i almanakken, sånn at jeg vet at nå må jeg inn og sjekke om jeg ikke plutselig har en mye dyrere strømavtale. Ok, så hvis du tenker at det å drive med prismatching, eller å hele tiden hoppe etter lokketilbud, ikke høres ut som noe du vil drive med, så gjelder det å finne en leverandør, altså at du ikke går på et lokketilbud, men at du finner en strømleverandør som har, ja, det som gjerne anbefales er jo da en spotpris, et lavt påslag og et lavt månedlig gebyr. Sjekk også med fagforeningen eller andre foreninger og medlemskap du har, om de samarbeider med en strømleverandør og har spesielle medlemstilbud. For de kan i motsetning til disse lokketilbudene være gode tilbud som varer over tid. Nå håper jeg at du er klar for å ta sats med både å sjekke strømregningen din og å senke strømforbruket i hjemmet ditt. Hvis du likte tipsene jeg kom med, så gi meg en tommel opp. Kommenter under her hvis du har noen andre strømtips. Jeg tar gjerne imot enda flere måter å spare strøm på. Abonner på kanalen hvis du vil ha mer om å spare penger, tjene penger og investere penger.